Bare de færreste vet at Oslo Parkvesen, foruten å forskjønne byen, også driver fleskeproduksjon i stor stil. Grisene fôres med skyller fra byens sykehus, og det er med 1000 kilo skyller som hver dag nyttiggjøres på denne måten. Kommunens grisehold drives på Vestre Sogn hovedgård. Til gjengjeld for skyllene får sykehusene og nå også gamlehjemmene flesk fra Vestre Sogn. Antallet av griser ligger på gjennomsnittlig 260 dyr. Til Norges Friidrettsforbunds instruksjonskursus i boksing har det meldt seg 38 deltagere fra hele landet. Med de tildelte midler har man også vært i stand til å få representanter fra Nord-Norge som deltagere i kurset. Det er ikke som tidligere bare de sentrale landsdeler som skal få godt av idretten. Hele landet skal bli tilgodesett. Det er tatt bestemmelse om at boksing skal bli ledd i gymnastikkundervisningen i skolene, og også av den grunn trengs flere nye instruktører. Den kvinnelige arbeidstjeneste ruster for vinteren. Organisasjonens nyeste tiltak er lederskolen på Haugtun ungdomsskole i Østfold, hvor neste års leirledere får en førsteklasses utdannelse som ikke bare kommer arbeidstjenesten til gode, men gir en prektig utdannelse for eventuelt senere arbeid i hus og hjem. Denne lederskole er et ledd i arbeidet for å skape en kjernesunn norsk kvinnebevegelse. Det har i sommer vært i virksomhet 46 leirer fordelt over hele landet. Det samlede antall deltagere er 1540, utførte timeverk har til sammen vært 162 895. Den nasjonaløkonomiske verdi dette arbeid har, kan neppe bedømmes ut fra tørre tall, og når dertil kommer den store sosiale og oppdragende betydning arbeidstjenesten har også for vår kvinnelige ungdom, er det klart at tiltaket bør utbygges og skaffes enda større muligheter i tiden som kommer. Tømmeret fløtes til fabrikken eller tilføres med jernbane eller bil. Tømmeret kappes opp i kubb på 1,25 meters lengde og føres ved en kjerra til barketrommelen. Ved sin rotasjon bevirker denne at kubbene gnir på hverandre, så smuss og bark løsner og bortvaskes. En del påstikkes en kjede som fører til huggeren. Av tømmeret lages to slags masse, nemlig den mekaniske eller slipmassen og den kjemiske kalt cellulose. Den sorterte flis blåses ved vifter gjennom et langt rør opp til siloer over kokerne. Fra disse fylles kokerne med flis. Derpå påfylles en syre bestående av kalsiumbisulfitt som fremstilles av store syretårn. Dampen avstenges så, og gass og syre føres tilbake på gjenvinningsbeholdere, hvorefter kokernes innhold tømmes under trykk ned i store binger, hvis bunn består av perforert silsten, hvorigjennom celluloseavluten frasiles. Derefter spyles massen med vann og føres ved spyleapparater til avvannere og skruepresser, som presser massen til en tørgehalt av ca. 18%. Så tilføres atter vann, og massen passerer et sorteranlegg som skiller ut kvist og knuter, hvorefter massen igjen konsentreres og pumpes til opptagningsmaskiner. Herfra kommer den ut som lefser og presses i baller, inneholdende ca. 50% tørr cellulose. En del herra opprives til fôrcellulose. Det er avduket et nytt minnesmerke i Drammen.
Det står på den gamle kirkeplass og skal være plassert der hvor tårnet til Bragernes gamle kirke en gang sto. Minnesmerket er utført av Nick Schøll i samarbeid med arkitekt Arbo. Yrkesskolevesenet står foran en sterk utviklingsperiode, og en av de byer som arbeider med utbyggingen og moderniseringen av sitt yrkesskolevesen er Trondheim. Det nye, vakre bygningskomplekset reiser seg etter hånden, og det er et betydelig økonomisk løft Trondheim kommune her tar. Per Palle Storm har utstilling i Kunstnerforbundet i Oslo. Det er et stort antall verker som er blitt til i de siste år. Vi legger blant annet merke til Torleif Haug-monumentet i Drammen. Den symbolske figur Fortuna. Innen utgangen av november skal bøndene ha levert sitt korn, og møllene rundt omkring er allerede i full virksomhet for å skaffe oss brødmel for vinteren. Bildene viser Nordkronen mølle i Stavanger, en av de mest moderne møller vi har. De fleste har sikkert ved en eller annen anledning kommet i kontakt med tipping, og for en del år siden hadde vi et tippeselskap her i landet, men legalisert ble tippingen først gjennom forordning av 20. september i år. Tippingen omfatter utelukkende kamper gjennom lag. Tipping på idrettskonkurranser hvor den enkelte idrettsmanns innsats er avgjørende, individuell tipping, er det ingen anledning til. Tipping byr på en enestående mulighet til for en billig penge å vinne en liten formue. Tippekupongene kommer inn til tippeselskapet, blir sortert og kontrollert. Halvparten av de til selskapet innkomne penger utdeles i gevinster, mens den annen halvpart går til idrettslige formål, for eksempel opparbeidelse og utvidelse av idrettsplasser. Pengene fra tippingen er altså noe som hele landets sportsungdom får godt av.